IPO NM 2014 presenteres av IPO Norge. Camp K9. Brukshund Norge. Dog photo. Leontines hund. Nåttig gals er det her. Ja, en stålstiv, ikke sant? Håll i poäng, tack för att slippa.
transport. Bygger han tomt. Bygger at den har avveten og intersportert. Fot! Det er bra, Serif! Vi ønsker oss å se en bedre tetthet rundt skjermen. Den går igjen god. Standhalsbevåkning. Hun starter direkte. Har en vedvarende, intens, fin standhals. Har også en korrekt posisjon i 6-7. Går jeg fremragende. Flykten. Der går hun målrett inn, gjør seg tung, men jeg ønsker også å se en noe klarere slippfase. Den går igjen escape. Så har vi overfall etter bevåkning. Der ønsker jeg også å se en klarere slipp, og jeg ønsker å se noe mer ro i grep i overgangsfasen. Den går igjen god. Ryggtransport. Korrekt posisjon, fin fokus, både kontakt med fører og fokus på fingeren, går en fremragende. Overfallet under ryggtransporten, der ønsker jeg også å se et roligere grep, og jeg ønsker også å se en klarere slippfase. Der det noe uro, hun tykker seg litt ut i slippen. Den går igjen god. Motprøve, der kommer jeg veldig målrett inn, gjør seg tung. Og har et fullt fast grep, men en tidsfordreier litt langt på slippen, så jeg ønsker å se den noe mer korrekt, og jeg ønsker også å se mer ro i forkant av slippfasen. Den går i en god overfall etter bevåkning. Der har vi også det samme som gjentar seg, jeg ønsker også å se noe mer ro i forkant av slippkommandoen. Den går i en eske. Og totalt sett i dag, så har du av meg fått en eske og 90 poeng, og det har du også fått av en Roar.